vi alle skal ri en runde feil og stil. Sånn at, og så blir det de poengene vi da får i feil og stil. Og feil og stil er sånn at man får da dommere som bedømmer også hvordan man sitter på hesten, og hvordan den presentert, og hvordan runden og hvordan man hopper hindre og sånne ting. Og så legges det om i sekunder. Da vi langt foran dere. I planen. Blir det lang kveld her, altså, kanskje? Og så er det Geir og jeg som rir en sånn duellåpning, som er samtidig inne på banen om å komme først i mål. Ja. Og jeg har jo en spesiell taktikk her for det her. For å se at hesten skal se veldig fin ut i spranget, så pleier jeg, når han tar av, så tar jeg magen inn. Når jeg er midt over hinder, slipper magen ut. Da får hesten en fin svei med bakbeina, sant? For jeg flytter et tyngdepunktet. Ja. Altså, du er min favoritt, så, altså. Bare vent og se. Allerede, vi har 3 sekunder forsprang fra i går allerede. 10 sekunder. Så bare vi gir pent nå, så blir dette veldig bra. Men hvor lenge har du holdt på med hest? Jeg har faktisk ridd i 30 år. 30 år, ja? Aha. Det var hele livet, da. Ja, jeg begynte når jeg var 10. Nei, så jeg har ridd mye forskjellige hester. Ja. Og jeg har ridd mye forskjellige typer klasser. Seks der, 7 oppover. Ja. Så tilbake på 8, og nå gir den siste gangen. Er du klar? Ja. Kan du banen? Ja. Det ser ikke så vanskelig ut. Men det kan jo fort bli vanskelig også. Det kan du. Det er en som må se litt på det, og avstandene eventuelt, om det kan være noe der. Men det ser ut til en god plass. 5, 6, 7. Vi er klar. Ja, vi kommer bare det også. Vi er klar. Vi er klare. Ja. Vinner av duellen. The Princess, you did it!